Oi, oi, oi! We are back in the game. Nå er det til Nepal. Ja, den høres ut som en mei. Og vi spiller mot fullt team da. Det tror jeg er capture the point, ja. Ok. Det var ikke så veldig bra med meg eller Reinhardt der egentlig. Kanskje jeg kan spille... Ja, men da kjører jeg Sarja da, så håper vi på at jeg klarer det bra denne gangen. Let's go! Let's go! Du får heller bare si fra hvis du føler for å bytte. Det skal jeg gjøre. Så skal jeg være fleksibel. Da kan meg og deg ha sånn innbytte... Ja, tag team. Ruben, ja. Husk at du er ikke solo hero. Nei, men jeg tenkte jeg skulle bare få vekk hooken til han. Ja, også. Veldig bra. Der kunne du nesten ha dæva. Ja. Oi. Der dør jeg faktisk. Nei, fordi jeg hadde healing. Jeg ble tatt bakfra. Du, der var du? Nei. Fordi jeg hadde healing, fordi jeg var flink. Ja, men jeg har soldier oppe til venstre. De også. Ja. De har også Pharah, så det er din jobb og McCree sin jobb. Vi har McCree over. Mottatt og forstått. Jeg bergsetter hvert øyeblikk. Nice! Vi får bare holde på så vi holder på, for det her går jo bra. Wow. Jeg fikk en ikke til å sove. Oi, det er der var McCreen vår. Åh, shit, du ble hooket! Åh, nei, åh, nei. Hvor er du? Jeg er inn på site. Åh, ja, du ble hooket, men du kom deg ut av det, si. Ja, han var dårlig, faktisk. Jeg ble hacket, hva skjer da? Da får du ikke brukt skills. Da mister du lønninger. Så kan vi deres skyte så mye du vil. Oi. Jeg har ult. Jeg tok en. Da, ja, nice! Nå kommer de på... Ja, en av sidene. Lucio nice. På høyre side. Dette går bra, gutta. Det gjør det. Lucio prøver seg, vet du, men... Oi, der var det mange. Det er bra til å gi opp. Yeah, faen er healing on point der nå, ass. Altid on point, skal vi ta det. Nice. Oi! Oi, der ble Ruben hukka. Ja, ja, det var en dårlig hukka. Ruben off point. Jeg er litt sånn skeptisk av den der McCreen vår, da. Oi. Ok, nei. Oi, nå kom det mye damage opp i slutt. Der, ja. Der hadde vi... Nice! Nydelig, da. Å, jeg ble faktisk slått ihjel. Nå prøver de seg... Der var jeg, da. Nå prøver de seg hardt, og... Ja, de fikk det til ganske hardt, tror jeg. Kan være... Ja, de får han. De... Ikke dør, Ruben! Ikke dør, Ruben! Jeg tror de bare samlet troppen, og så bare... Nå må vi kjærpe oss. Mm. Det var veldig bra... veldig bra ult av Soldier. Demmes, altså. Jeg blir gjønt, altså. Jeg trodde det var mulig å gå der, sånn. Men nei! Og så tatt den ned. Ruben tar en sånn der, han gir bort seieren da. Han har ikke lyst til å få så høy rank. Nope. Så du klarte å drepe deg selv? Ja, jeg løp ut. Det var ikke meningen da. Yes. Jeg har ult forresten, så jeg løper opp på toppen og bak det. Vi trenger at noen flanker. Vi har litt sånn der rar kombinasjon her egentlig. Er det noen som burde bytte? Ja, men det er enten Ruben eller McCree, tror jeg. Ok. Ikke du. Nei, så langt så går det greit egentlig med deg, tror jeg. Sånn som jeg føler det da. Ja. Men jeg fikk en ult på Roadhog, det viser seg at det funket bra her. Å nei. Nå har jeg ult og... Nei, jeg får ikke brukt den, jeg hacka! Nei, jeg får heala deg. Kom igjen! Vi holder det gående, kom igjen da, nå har vi den! Ja, ja, ja. Nå har vi den. Da har vi han, vet du. Nei, jeg dava. Shit. Der ja, vi fikk jo Rissan. Ja, vi tar over site. Fikk vi site, eller? Nå tar vi site. Der da, da har vi han. Nice, så tok vi Soldier Dog, for nice. Han løp inn. Veldig bra, det ser ut som vi kan få det siten der. Ja. Åh, 96%. Er det noen som har ult? Jeg har ult. Det er så negativ. Ja, så jeg prøver med ult. Ok, du må være... Jeg trenger ikke å tenke på det. Woo! Fy, vi tok han! Nice. Det var sikkert. Da skriver vi til laget. Nice. Kan jeg få en liten sånn hurra? Hurra! Hurra! 3x3 hurra. Og så begynner vi å synge grøt hurra for deg som fyller ditt år. Jeg har faktisk bursdag da. Nei. Nei vel?
jobber til i september. Ja, det er det. 22. Eller, så dere på denne kongemiddagen, da kongen og dronningen fylte... Hadde de børsdag, eller var det sånn bryllupsgreie? Ingen kommentar. Du jeg vet ikke, Ruben. Jeg burde vite det, så jeg vil ikke kommentere. Men det var i hvert fall for ikke så lenge siden, så feiret de et eller annet. Og så var det... Det var kongens bursdag, det. Ja, og så var dronningen av Danmark som bare... Nå vil jeg ha 3x3 hurra, sant? Sånn, hurra, hurra, hurra! Men så begynte folk å synge hurra for deg som fyller ditt år i stedet for. Som en sånn skikkelig sånn klein stemning. Så bare sånn, apropos klein stemning, jeg ble pushet utenfor. Men, Kleint. Ja, det var liksom, det skulle være hurra, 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 og så bare, hurra for deg som fyller ditt år. Og så lenge til, hurra for deg. Jeg ble tatt av Roadhog, by the way. Hvem er bra å ta og fighte mot Roadhog, egentlig? Farah. Hvor er Musa min? Der er Musa min. Der nå. Husk at Roadhoggen står på kanten for å hukke folk ut. Ja. Det er banen hans for det her. Men da kan jeg bare blaste selv, da. Hvis jeg skal bytte noe, hva burde jeg bytte til? Hvem er du? Sarja. Akkurat nå så føler jeg Reinhardt eller Apemannen. Winston, altså. Jeg kan gå med en av deg. Jeg følte at... De har en veldig god soldier, by the way, så jeg tror ikke Farah er lurt å gå. De har kontering til kontering. Ja. Nå kan noen skyte Anna! Hun har så lite liv! Nå er hun sikkert healet opp igjen. Nå dør jeg. Fuck. Nei, jeg overlevde. Lol. Oi. Jeg kommer ikke ut! Nei! Jeg ble fryst. Løpe inn i når han har ult, da. Wow. Ok, change up, boys. Dere har byttet, jeg byttet jeg også. Ja. Se, hvor er Ruben? Nei. Jeg ble May nå, jeg. Shit, May er liksom på vår side her. Enemy behind enemy lines. Ja, nå... Group up, boys. Jeg så med prøven. Jeg prøver å ta meg igjen, men... Kontrault. Jeg var frist evigheter, da. Se, lever du, Ruben? Ja. Hvor er du? Jeg prøver å ta meg. Ja. Og ut av meg, ut av meg! Nei, hun gjør ikke det. Jo. Nei, hun gjør det. Hun hadde veldig lite vir. Nå er hun død, da. Nei, jeg blir pushet ut. Pass da! Shit, det her går dårlig. Den barn her var liksom ikke helt oss. Nei. Nå dør jeg. Da løper jeg bare ut i døden igjen, da. Det er ikke over ennå. Vi må bare finne tilbake igjen til der. Til oss, sant? Ja, men jeg kan ta Reinhardt i så fall, Preben. Yes, det går fint. Jeg bare gjør sånn i mellomtiden. Sånn. Vi har tank, vi har Lucio, da har vi... Healer. Så. Dette er en åpen bane, jeg tror det kan funke bra. Da tror jeg tar Mercy sånn at jeg kan fly etter deg. Ja. Det var bra. Og så har vi... Zenyatta også. Og så har vi Genji. Jeg kan fly etter han også, egentlig. Ja. For han er jo litt sånn fly rundt, sant? Det er. De er på site. Oi, shit. De har en Lucio, så det gikk veldig fort. Oi, har de Roadhog igjen, eller? Jeg må trekke meg litt tilbake. Kjolda nede. Ja, Roadhog. Shit. Nei, jeg finner deg ikke. Der ved du. Oi, jeg har Roadhog. Kom igjen. Dø. Der ja. Jeg tok han. Prøver å få healeren deres. Nei, jeg gir deg damage boost så lenge det lar seg gjøre. Sånn. Dø. Nice. Veldig bra jobba. Veldig bra on point med damage boost og sånn, by the way. Takk. Du har en Genji på site. Au! Jeg vet ikke hvorfor jeg skriker au, for det hjelper jo ingen. Det hjelper at vi får høre at du sier au. Ja, da skjønner vi at det skjer noe hos deg. Okay. Ja, men da... Der fikk alle forklaring på hvorfor man skal skrike au. Og fordi ting gjør vondt, og noen ganger så må man føle for å ytre seg. Skal vi se, og bare... Da får vi ikke vekk til skjold der. Åh, bak oss! Shit. What? Inne i huset, liksom. Åja. Åja, under oss. Der er døren.
Nice. Jeg vet ikke, det... Kjolda nede! Wow. Fuck, der kom... Soldier Boy! Ja, nå dør jeg. Ja, Genji var på seg. Det er ikke bra, ass. Nei. Jeg har 45% da. Åh, det ulta jeg uten at noen var der. Det var kult av meg. Jeg fikk panikk! Det er faktisk veldig bra resonert. Jeg fikk stønn av det, altså. Nå går rådagen vår inn alene. Det var også en dårlig idé. Ah, Genji, shit! Det må være dulke nice. Nå. Ja, det var. Get behind me! Ja. Oi! Nei, hvem gikk der nå? Vi er akkurat redda fordi det var en roadhog der. Jeg kommer! Åh, nydelig ulti av Zenyatta! Fuck! Den der kunne vært mye bedre, men de stakka i det ulta. Lurt av de da, egentlig. Ja, det kan man si faktisk. Jeg prøver å gi deg boost! A damage boost inn! Åh, han roadhoggen, ass. Han ja, bare... den der Mercyen der får seg så mye heal, ass. So annoying. Ah, jeg tror jeg dør. Ja, jeg dør. Jeg tror Genjin vår egentlig burde bytte. Ja, han bytte. Nice. Han innså at vi trengte et bytte. Ja. Så må vi vente, Ruben. Jeg venter, jeg har ult igjen nå. Og han som er langt borte der også. Faen, de går jo solo. Det er derfor vi taper nå. Nå gikk Reaper alene bort der og deva. Skal vi pushe på, eller hva skjer? Sukker det! Faen! Nå har de i hvert fall en Roadhog mindre. Kom igjen! Nice, ok. Da kjører vi på. Jeg er der, jeg er der. Kom igjen, kom igjen! Åh, oh, nice! Er det noen flere? Åh, oh, bak oss! Alle bak meg! Au, au! Dette ser bra ut! Soldier, inne på site! Han er død! Vi får site! Der ja! Woo! 95%! Wow! De altså! Det kommer noen der! Åh, jeg er med deg! De kommer... De løper veldig til venstre her, sånn på venstre side. Ja, jeg ser det. Det må de bare gjøre. Jeg står og blaster så... Oi, hvem var som døde der? Det var vår Ana. Hva er overleden der? Fuck! Shit! 93! 94! Åh, roadhoggen vår! Det er likt! Nei, jeg døde! Ai, ai, ai! Hold ut, boys! Åh, de resta, fuck! Fuck! Der var jeg også. Åh, nei. Jeg tror jeg vi mistet sight. Det var resten der som gjorde, ass. Jeg tror jeg bare så dere. Jeg så det på killcam. Åh, der går sight. Der går sight. Ja. Der er det en av oss som er på sight, nice. Roadhog på sight. Prøver å hjelpe? Nei. Men nei. Hæ? Han var jo der enda. Hæ? Han står der enda. Vent. Objective secured? Vant vi den der? Fikk vi... Ja! Hvorfor det? Da var det jeg skjøt sånn at du dytter folk unna. Sær! What? Så gjorde vi... Fikk vi den på grunn... What? Vi fikk den fordi jeg skjøt den der en som dytter alle unna. Fy faen. What? Åh, shit. Jeg bare, jeg må gjøre det jeg kan for å hjelpe Roadhog. Jeg tenkte, jeg har tapt. Jeg bare skrev at vi må gå mer i laget. Ja, du skriver mye, du. Skal se hvilken bane er det? Ah, det er denne her. Jeg gikk tilbake til Soldier igjen, bare. Ja, det gjorde du. Da må vi ha tank, skal vi se. Skal vi prøve Orisa? Oi, jævla blaster med en gang. Det kommer du jo til å bli... Nå kan vi bytte til Lucio. Det kan jeg faktisk. Så det gjør jeg også. Men de har en... Junkrat, by the way. Så pass på granater!
Fuck! Go more together. Først som skjer er det ikke. Ja, alle går hver for seg. Tre tanks. Ok, jeg bytter. Vi ser hva vi trenger. Vi trenger damage. Vi trenger masse damage. Nei, vi prøver. Kanskje jeg burde gå. Vi ser. Jeg rekker å dø en gang. Oi! Nei, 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 nope, nei, nei, nope, nope, nope. Hvordan er det han det? Han bare baum in the baum. Han bare past, blast. Blast in the past. Blast in the past. Nå holder de oss hardt i skatt der, altså. Hvis det er lov til å si. Det er lov. Spiller vi mot samme Junkratten som i stedet, fordi at han er plutselig... Insane in the membrane. Vi ser Lucio dø. Oi, shit. Soldier har lite liv, han kommer der, Ruben, bak deg. Oi, du stakka. Au, fuck. Nei, altså blir jeg hukka. Nå har vi... Fikk i seg. Ja. Suno er on fire! Yeah! Oi, han prøvde bare å lage litt bråk her sånn, ja. Oi, det der var jeg! Det er du lyst til, jo. Du skal jo ikke dø! Huh, det er svettet jeg hardt, ass. Viktig å svette litt, da. Å, pass på hjul! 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 Lol. Han tok den, han. Toxic Thief. Han som er det jeg gjør det. Ja, han klarte liksom ikke helt å bestemme seg, altså. Å, Ruben på solemission. Jeg skal bare gå bak de. Der, da. Sånn, Junkrat er død! Å, det er bra, for at, der ble jeg trapped. Nice. Lucio er inne. Keep it going, boys! En på ulten her. Lucio er død. Bra. Nei, jeg har blitt tatt. Ah, vi tok den nye hero nå. Soldier er on point. Nei, og derfor bruker jeg ofte... Ofte... Ah, shot defense, hva det heter. Den høyreklikken. Ah. Reben har ultimate ready i hvert fall. Yes, det har jeg. Bra jobba. Ja, vi har fortet siten, det er bra da. Au, au. Pass på nå, gutta. Det er mange her inne. Jeg tok break it down, jeg. Skjedde her da? Nei, gikk ikke mellom skjoldet. Jeg er død. Fuck, jeg går ikke død. Der tok de oss hardt. Nei! Ja, der var jeg også. Jeg kom bak de. 86, 87, å shit, vi må kjøre på her. Samle opp. Vi må... Jeg må komme på site. Å, bombe! Pass på hjul! Og løp inn! Går det? Går det? Hvis vi tar den her, så vinner vi. Nei! Nei, var vi sen da? Vi hadde jo... Ai, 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 ok, 2-2! Det her... Det henger. Åh... Spennende da! Her er det ganske likt fighta, på å si. Ganske likt fighta. Ok, den banen her igjen. Her er det viktig å slå ut folk. Da går jeg Soldier. Først Soldier, og så Reinhardt. Ja. Si fra når du bytter, da. Ja. Håper han der Roadhoggen spiller litt bedre denne gangen. Ja, det håper jeg også. Å, den banen her ble vi grust på i stedet. Ja, det er for det. Roadhoggen tenker jeg ikke på å hukke. Jeg har tatt to! Ah, shit, me! Nei, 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 nei! Nå blir jeg blastet! Nei, det gikk bra. Oi, oi, det gikk bra for meg også. Fuck! Åh, nei! Nice! Han er rådangen, er det! Nydelig!
Hey, Ruben, hvis du ikke liker Soldier, kanskje du har ikke lyst til å prøve meg på denne? Det kan jeg gjøre. Oh shit, vi fikk resta. Jeg ble resta, fuck. Vi trenger tanks på site, da. We need on site, boy. Nei, nå blir jeg blesta. Fuck! Ok, nå må vi egentlig group up. Skal jeg kunne få Rawdoggen her nå? Nei! Oh! Nei. Jeg klarte ikke å... hva heter det for noe sånn glide? Jeg tok shoulderen. Shoulderen nede. Der går Rawdoggen alene, ja. Veldig bra, group up. Oi! Rawdoggen tok meg. Du må kanskje ta Rawdoggen, for han holder seg der oppe og bare hukker folk. Ja, bra. Nå prøver vi til hvis vi går rundt. Jeg blir bare tatt hele tiden. Det går ikke. Ok, nå må vi tenke nytt her. Ta han. Nå er gutten meg, Ava. Nå kommer snart Rawdoggen tilbake, husk det. Ja, du, igjen. Faen, han ødela flyinga mi. 93, 94. Det ser ikke bra ut, boys. Jo da, eller? Comeback is real. 96, 97. Hold ut, boys! Forbanna meg! Nei! Åh! Ja. Vi har fortsatt overtime, har vi ikke det? Nei. Nei, den går nedover nå, ser du så. Der, ja. Det var synd! Det var synd! Men vi spiller for å bli bedre. Nei! Jo, det gjør vi. Vi gjør alt sånn for å bli bedre, ikke for å... Nå er vi best, så kan vi bare ikke gjøre noe en dritt. Vi gjør det for å bli bedre. Oi, da har jeg en lootbox! Da har vi den. Gull! Er det gull? Skin? Nei, det er Widowmaker. Er det liksom det nye? Det er det nye. Gratulerer! Nice! Jeg har fått det skinnet også.